Ellen, skal du være med til frokost? Det blir god frokost. Stopp. Ellen. Frokost? Du vil ikke være med til frokost. Ellen. Telt opp. Barn. Vi har dårlig tid. Nå må du raske på. Det begynner om 2 minutter. Det blir ferdig med å bestemme deg. I dag så er det dag 5. Og i dag så er det en ny dag. Men akkurat det samme som alle andre dagene. Hvor vi starter med... volleyball. Fordi det hotellet her har volleyball 2 ganger i løpet av dag. Og vi synes volleyball er gøy, så vi spiller volleyball veldig mye. Jeg har ikke spist frokost. Jeg valgte å sove lenge i stedet for. Så jeg er fortsatt veldig trøtt, fordi faren min kom veldig sent og vekket meg for sånn et kvarter siden. Så nå skal vi opp og spille volleyball. You got a smile that makes the sun rise. You make it shine. But I can see that you don't... Da går turen til Amadores stranda. Og jeg vet egentlig ikke hva vi skal gjøre der, men vi skal være der, så ja. Vi bare spilte volleyball. Det var gøy. Alt er gøy. Vi tappte, men det går fint. Og nå skal vi ned på stranda og være der og antagelig bli solbrent. Vi er flere, så da blir vi solbrent hen. Ikke solbrent, men solbrent hen. Smile that makes the sun rise. You make it shine. But I can see that you don't realize. Så nå har vi vært nede på stranden i nesten 2 timer, tror jeg. Og det har vært kjempedeilig. Glovarmt. Og vi har tatt litt bilder, og jeg har filmet litt. Og vi har bare chillet, spist is, yeah you know. Og nå skal vi tilbake til hotellet. Yeah. Og jeg tror jeg har klart å ikke bli solbrent, for jeg smelte meg med solkrem i dag. Ja. Da er vi tilbake. Nå føler jeg at jeg har snakket veldig lite til dere, så nå snakker vi. Ikke sant? Yeah, nå snakker vi. Yeah! Og nå er vi på vei til middag igjen. Fordi middag er noe man skal spise hver dag. You know, spis mat, men ikke for mye, men ikke for lite. You know, yeah! Så ja,
Vi er på vei til å spise middag. Der er min far. Her er jeg. Her er mitt hår som bare... Wow! Yeah! La oss trykke på knappen. Yeah! Nå kommer heisen med heismusikk. Yeah! Let's go! Lurer dere på hva selvstendige næringsdrivende gjør på kveldene? Har med seg PC-en og setter seg i lobbyen. Og redigerer, og svarer på mails, og skriver, og jobber. You know. Ja, livet, you know. Ja.